Hei. God ettermiddag, jeg har det travelt. Hei, velkommen. Hvor mye tid har du? Bare en time før min viktige avtale. Ikke bekymre deg, vi gjør det raskt. Takk, jeg trenger at håret mitt ser perfekt ut. Først gjør vi håret ditt forsiktig vatt. Ja, men forsiktig, jeg vil ikke at det skal floke seg. Slapp av, jeg skal være veldig forsiktig. Lunkent vann, er det greit? Ja, perfekt. Nå legger jeg på mild shampoo. Det føles bra. Jeg masserer hodebunnen din forsiktig. Jeg liker det veldig godt. Klør det ikke? Nei, alt er bra. Håret ditt er veldig sterkt. Takk, jeg tar godt vare på det. Har du flettet håret her før? Ja, sist gang elsket jeg det. I dag kan vi gjøre det litt annerledes. Så bra. Jeg liker ideen. Jeg påfører litt fuktighetskrem nå. Takk, perfekt. La oss la kremen virke i 5 minutter. Det er greit, jeg kan vente. Jobber du i nærheten av salongen? Ja, noen gater unna. Så praktisk. Ja, jeg liker å komme hit. Du kan slappe av litt. Takk, det er veldig behagelig. Nå begynner vi med flettene. Jeg er klar. Vil du ha skill i midten? Ja, takk. Vi begynner bak. Det er greit. Si ifra hvis det strammer. Nei, det er bra så langt. Føler du smerte? Nei, men foran litt mykere. Perfekt, mykere. Takk, mye bedre. Vil du snakke mens vi fletter? Ja, jeg liker å snakke. Hvilken musikk liker du å høre på her? Jeg liker rolige sanger. Bra, jeg setter på rolig musikk. La oss gå til den andre delen. Jeg håper det blir bra. Ikke bekymre deg, det blir perfekt. Men jeg har en viktig avtale. Ja, og vi blir ferdige i tide. Virkelig? Jeg er nervøs. Alt går bra, pust. Det er greit, jeg stoler på deg. Denne fletten er litt vanskelig. Å nei. Kommer den til å ryke?
Nei, jeg trenger bare tålmodighet. Det er greit, men jeg har bare 30 minutter. Vi klarer det uten problemer. Jeg håper det. Se, den blir veldig fin. Jeg liker det. Takk. Håret mitt er sta i dag. Noen ganger har hår sitt eget liv. Ja, det virker sånn. Men sammen kan vi kontrollere det. Jeg håper det, jeg vil ikke ha en katastrofe. Slapp av, dette blir perfekt. Du får meg til å føle meg bedre. Det er min oppgave. Vi er nesten ferdige. Virkelig? Så fort. Ja, men jeg vil at det skal være perfekt. Jeg håper avtylen min legger merke til det. Selvfølgelig, de kommer til å like det. Så nervøs. Pust, nyt øyeblikket. Det er greit, jeg skal prøve. La oss sjekke den andre fletten. Ja, takk, jeg vil at de skal være like. Perfekt, bare en liten justering. Puh. Takk, det ser bedre ut. Noen ganger er detaljer viktige. Ja, hver flette teller. Ferdig, nå er det perfekt. Jeg elsker det. Takk. Liker du hvordan det ble? Ja, jeg føler meg vakker. Det er hyggelig å høre. Takk for tålmodigheten din. Det er jobben min, og jeg liker det. Jobber du alltid her alene? Nei, det er andre stilister også. Så bra, salongen er hyggelig. Jeg skal feste tuppene. Det er greit, jeg vil at det skal vare hele avtylen. Ikke bekymre deg, det holder seg godt. Perfekt, det gir meg ro. Nå sjekker jeg symmetrien. Ja, jeg vil at det skal se balansert ut. Veldig bra, alt er klart. Takk. Jeg føler meg klar. Alt er klart, nå kan du betale. Hvor mye er det? Det er 30 euro. Perfekt, kort er greit. Sett det inn her, takk. Ferdig, takk. Takk til deg, kom når du vil. Klart, vi ses snart. Flettene dine ser vakre ut. Takk, jeg elsker dem. Husk å fukte dem hver dag. Ja, det skal jeg.
Og sov med et skjerf. Jeg gjør det alltid, takk. Nyt avtalen din. Ha det gøy. Det skal jeg, takk for alt.